folkens! Hvorfor gjør jeg alltid det her? Hver eneste video. Hallo folkens, og velkommen til en ny video. I dag tenkte jeg å vise dere what's on my iPhone. Så, dere er litt sikre på hvilken iPhone jeg har. Jeg har en iPhone 5S. Gull. Jeg bruker vanligvis denne coveret her, men jeg liker egentlig best å ha telefonen min uten cover. Men siden jeg mister telefonen min på bakken hele tiden, eller jeg er ganske klumste, så har jeg alltid den her på når jeg skal ut. Ellers så liker telefonen min egentlig bare i senga mi eller noe, så her traff jeg akkurat den bølgen. Så bakgrunnsbildet mitt ser da sånn ut. Det er bare en collage fra bildet fra WeHearted. Så på første siden så ser vi at jeg har alle appene jeg bruker hver dag. Jeg har Snapchat, Facebook, Messengers, YouTube, Google og Studio som jeg bruker til YouTube-videoene mine. Her oppe så har vi bare en notat-app jeg har når jeg skal skrive noen viktige notater, og så har jeg Tumblr, Skype, WeHearted, så er det sånn Runkeeper, et app jeg bruker til å trekke hvor jeg løper henne, som ser sånn ut. Activity completed. Workout summary. Total time 13 minutes. 19 takk. Og så har jeg Spotify, som jeg bruker hver dag, fordi jeg er avhengig. Og nedenfor her ser jeg bare meldinger, telefon, kalender og kamera. Så neste så har jeg forskjellige mapper. Den første her er da verktøy. Da har jeg egentlig bare kontakter, kalkulator, KeySaves, en app der jeg gjemmer alle bildene mine. Eller gjemmer ikke alle bildene mine, men bilder som kanskje kunne vært litt smart og litt privat da. Og så har jeg et app jeg engang bruker, videoer, Big Day og FaceTime. Det er bare sånn, det er ikke bare sånne tilleggsapper jeg har som jeg ikke bruker hver dag. Her har jeg da alle mailene mine. Som dere ser så har jeg ganske mange mails. Jeg åpner aldri mailene mine fordi jeg orker ikke. Og så har jeg hver emojis, period plus, det vet vel alle jenter hva det er. Det trenger jeg ikke forklare, og helse, det vet dere også. Og så er jeg på Instagram, jeg bruker aldri det appet her, men jeg bare har det. Og her har vi da Run, det er bare appet jeg bruker når jeg trener. Og nå har jeg trent på lenge da, så jeg skjønner ikke hvorfor jeg har dem nå, men det er alltid smart å ha dem. Her er bare transport, her har jeg SAS, for jeg reiser ofte. Fordi jeg har en kjæreste som bor i Kristiansand, og det er ganske praktisk for meg å ha sånn app. Og så har jeg posten, siden egentlig ikke transport, men det føler jeg passer ganske godt sammen med alle andre appene, så jeg har den der. Så router. Og så ruter, og så har jeg de to appene som jeg bruker når jeg er nede i Kristiansand. Neste er da sånn nettbutikkaktig, selv om det er bare App Stores og iTunes og Games Center og sånne der Coke-greier som jeg bruker på skolen hvis jeg ikke har penger på kort eller kontanter. Her har jeg alle redigeringsprogrammene mine, og mange av dere har spurt hva jeg bruker. Jeg har da Motive, som er et veldig bra app for college. Og så har jeg Afterlife, som koster penger, men er virkelig verdt det. Og så har jeg sånn følgegreie-app, som jeg kan se hvem som omfolder meg, for det synes jeg er ganske interessant. Neste er egentlig bare notat-apper jeg har, sånn som påminnelser, fordi jeg er ganske veldig, veldig glemsk. Og så har jeg vanlige notater, aksjer, noe jeg ikke bruker, og jeg bruker det her noen ganger når jeg er completely lost, altså. Og så er innstillinger, og her har jeg bare sånn spill. Jeg pleier alltid å ha noen få spill, siden at jeg kjeder meg ofte. Jeg har Candy Crush, noe jeg ikke spiller så mye. Plants vs. Zombies, som jeg spilte veldig mye før, og så er Heads Up, og så har jeg, det her er egentlig ikke spill, men det er bare et app der en kompis av meg, han er også på YouTube, om dere lurer på det, han anbefalt meg denne appen her, og så er det Stick Hero, altså, ikke last ned, den er bare jævlig piss, avhengsspill, haten, quizkampen, jeg heter Bivom, tror jeg, hvis jeg ikke heter det, så skal jeg bare, hva heter på quizkampen hvis dere har lyst til å kampe mot meg, oppå si.
Og så har jeg Runkeeper igjen da. Og så her har jeg egentlig bare sånn sosiale medier. Som jeg egentlig ikke bruker så like ofte som jeg gjorde før. Og det er Wine, og så blogger.no. Jeg prøver å blogge så ofte jeg kan. Og hvis jeg ikke kan, så kan jeg ikke, så beklager. Og så har jeg egentlig bare Dream Day, så jeg teller ned til viktige dager. Som at jeg har en bursdagsfeiring om en uke. Og jeg fyller 18 om 3 uker, sånn cirka. Så det var egentlig alt. Så jeg håper du likte videoen, og vi snakker senere. Ha det bra!